Kom igjen! Og der er vi i gang med fjerde og siste 200 heat i Mann Junior 19. Her kan det bli et tøff kamp om de fire finaleplassene. Så Lume Kasjafali åpner hardt inn neste tastebane. Kom igjen, Per! Kom igjen, Per! Kom igjen, Per! Kom igjen! Kom igjen! Og så Per Hoseas Konke og Kjartan Løvål er langt fremme. Og det blir Karl Emil Korshagen.